Ida Amnes, hva begrunnen til at dere har anket denne kjennelsen om at det skal være å åpne dører når disse avhørene av barna spilles av? Ja, vi begjærer jo da lukkede dører når avhørene av barna spilles av. Av hensyn til dem, skåne dem mest mulig i denne situasjonen. Det kom en uttalelse fra barnevernskontoret på Ringsaker i går, som støtter opp under det at barna har et behov for å skånes i situasjonen. Så det nye her, altså at barnevernet mener det også burde være lukka dører? Ja, det er det nye som har kommet, og som understøtter vår oppfatning av at dette er en situasjon hvor barna bør skånes mest mulig. Det er åpenbart en uenighet her mellom din klient og bistandsadvokaten til barna om hva de ønsker selv. Hva kan du si om det? Ja, det er en uenighet om det. Nå er det denne siden, altså forsvarersiden, som begjærer dette. Det er en litt spesiell situasjon. Stort sett så vil det jo være en bistandsadvokat som vil begjære det på vegne av sine klienter. I denne situasjonen er det annerledes. Det er det vi som gjør det. Og vi forholder oss til det og bruker de midlene vi har for å få få en avgjørelse på dette i lagmannsretten. Din klient kom jo også med noen påstander om bistandsadvokaten, at det ikke handler etter barnas interesse osv. Hvorfor gjør han det? Nei, jeg velger å avstå fra å kommentere det.